takk. Skal vi føle deg komfortabel? Er det, du, det er verste for meg er kombinasjonen av deg i trusa og meg i trusa, og det holder jeg gjerne. Får jeg noe skikkelig sexete inn oppi? Ja. Au! Åh, tenk om det var skogvokt, ja. Dette føltes veldig ulovlig. To nakne karer med hånd i et skjær. Så sitter de i ekornstilling. Er det ekorn, forresten? Au! Faen, de biter også! Du, fingeren, har jeg fått kjempe i det? Ja, kult. Nei, ikke nok. En liten klem? Nei. En skogsklem? Da må du ta på deg med klær, altså. Nå kan du gi meg en bjørneklem. Sånn da. Hvorfor? Det er så dumt. Det er så jævla dumt. Ok. 3, 2, 1. Merkelig. Ja, men det kommer jo ikke, jeg har ikke. Å, det kravler noe jævlig! Å, fy faen! Å, fy faen! Det er dritsmå, men det er jo jævlig ekkelt, da. Fy faen, det kravler. Ja, det gjør det, altså. Du har ingenting, du, Dasken. Der har jeg noe i nakken, da. Au! Hvor mange har du på deg? Jeg teller 300. Ja. Og så er det en med balla også. Ta meg ikke en mausyre i kjeften. Au! Nå begynner det å bite. Ah, det svir. Å, fy faen, nå er det mye trøkk, ass. Hvordan ligger du da? Foreløpig går det egentlig ganske greit.